Velkommen. Vi skal ta et eksempel på et induksjonsbevis. I følgende eksempel så skal vi bruke et induksjonsbevis til å vise at det uttrykket AN, altså det n-te leddet i en tallrekke, kan skrives som n i annen minus 2n pluss 7. Når vi vet følgende, vi vet at ledd AN pluss 1, altså leddet etter det n-te leddet, det kan skrives som 2N minus 1 pluss det n-te leddet AN. Og vi vet også at det første leddet A1, det er lik 6. Og et induksjonsbevis, det består av to trinn. Det første trinnet, trinn 1, kalles for induksjonsgrunnlaget. Her skal vi vise at uttrykket her stemmer for n lik 1. Og da setter vi bare inn. Da setter vi inn A1 lik 1 i annen minus 2 ganget med 1 pluss 7. Og det skal jo da bli lik 6. Og det gjør det, fordi her har vi 1 minus 2, som er minus 1, pluss 7, som er 6. Så dette er ok. Da har vi gjennomført det første trinnet. Vi setter da i gang med trinn 2, som kalles for induksjonstrinnet. Det vi skal gjøre her er å anta at uttrykket er riktig for n lik t, slik at vi da får at ledd t, det blir da t i annen minus 2t pluss 7. Og så kommer vi til litt av hovedpoenget her, fordi hvis vi antar at det er riktig, skal vi nå vise at ledd a t pluss 1 vil da være, da setter vi inn t pluss 1 i stedet for n, slik at vi da får t pluss 1 i annen minus 2 ganget med t pluss 1 pluss 7. Og det her bør jo da bli noe som ligner på dette her, som vi har oppgitt som en opplysning som vi vet stemmer. Hvis vi regner ut det her, så har vi den første parentesen, en kvadratsetning, da får vi t i annen pluss 2t pluss 1, og den andre parentesen, gang ut den, det blir da minus 2t minus 2, og så har vi pluss 7 til slutt her. Og la oss nå se litt på hva vi egentlig har funnet ut her, fordi dette her må jo stemme overens med det vi har her oppe. Og gjør det det? Vel, la oss se. La oss se om vi finner igjen disse to ledda her først. Da har vi jo 2t her. Og så har vi minus 1. Ja, hvis vi tar pluss 1 minus 2, da har vi faktisk det. Da skriver jeg om litt her. Her har vi da 2t minus 1. Så den er grei. Da er vi godt på vei. Og så skal vi jo plusse på, kan jeg skrive med rødt da, så skal vi da plusse på an. Og an, den har vi jo her. Så da er spørsmålet, kan vi finne igjen n i annen minus 2n pluss 7 av det vi ikke har brukt opp allerede? Ja, her har vi jo n i annen, eller t i annen, om du vil. Vi har minus 2t her. Vi har pluss 7 her. Så her har vi faktisk hele an, eller om du vil AT da, for at det skal bli formelt riktig. Hva er det vi egentlig har vist her nå? Jo,
Vi har vist at uttrykket stemmer, dette uttrykket her, det stemmer for n lik 1. Så da har vi bevist det. Så antar vi at det uttrykket her er riktig for en vilkårlig tall t, innsatt n. Og så ser vi da, når vi setter inn da t pluss 1, altså det leddet som kommer da etter ledd t, så ser vi hva vi får. Og så sammenligner vi det med en opplysning som vi vet noe om. Og da ser vi at hvis vi antar at det er riktig, så viser vi da at da må det neste leddet bli dette her. Og det stemmer overens med en opplysning som vi har. Og da har vi gjennomført et induksjonsbevis, fordi at vi vet at det stemmer for n lik 1, og da vet vi at det neste ledd er riktig, og vet vi at ledd nummer 2 er riktig, så vet vi at ledd nummer 3 er riktig, og så faller dominobrikkene bortover, og vi har vist det for alle verdier av n.